Velkommen til Ålesund, gutta. Ålesund. Hva sa jeg? Ja. I 2020 ble det for aller første gang arrangert Odins leker i Kragerø med landslaget i turn. Du skal f***en ikke gi deg! Det er ett poeng! Klarer du for f***en? Er han på laget ditt? Nei. Hvem var på laget ditt her? Philip. Lekene har vokst for hver gang, og nå er vi endelig klare for sesong 3. Denne gangen har vi øppet gamet enda et tak. Det er fire forskjellige lag vil i fire hele dager konkurrere i ulike øvelser for å vinne helt OK historiens største premie ever, nemlig 100 000 kroner. Neida, de vinner en pokal som jeg har laget selv, og litt Nokko energidrikk. Ja. Velkommen til OL 2023. Odins leker altså. Ja, Odins leker. Hva faen da? Boss! Hallo? Du er så ginger! She pull up, hop out, then she swerve. Do your two-step, your little cat won't make it work. Make it work, do this, make it work, strike a pose. Make it work, do this, make it work. Endelig kom jeg bort fra Tromsø. Velkommen til OL 2023. Odins leker er endelig tilbake. I år har jeg liksom virkelig lagt inn mye innsats. Vi har jo gått fra 0 kroner i budsjett i fjor til 250 kroner i år. Så det her har jeg skikkelig troa på. Vi har jo blant annet kjøpt den her. Kostet jo 150 kroner. Jeg tror det her blir skikkelig bra. Ja, det blir alltid så god stemning med gutta i Kragerø, så ja, det blir gutta, ass. Han er elsker gutta. Vi har en same på laget, same ling, same lang. Vi har en same på laget, same lang. Vi har ikke lyder eller krokofante, men vi har en same på laget. Utenfor øyn! Odin kampe! Odin kampe! Velkommen til OL 2023, gutta. Er dere klare? Ja! Yes! Yes! Er dere gassed? Ja! Ja! Hvor er Theo? Han er på vei, tror jeg. Ok. Faen, det er litt mygg her, ass. Å, fy faen, det er faktisk helt jævlig. Men gutta, vi skal dele dere opp i fire forskjellige lag i dag. Er dere klare for det? Er det noen dere ikke har lyst på å få? Jeg vil ikke være på lag med deg. Ikke være på lag med deg. Førstemann ut er Sofus. Trekk wisely. Den er på ryggen, bare styr på ryggen, please. Ja, ja! Jeg fikk beste barnen! Hva står det? Sofus! Navn, alder, hvor du er fra, og hvorfor du er med. Mitt navn er Sofus Engelsnes. Jeg er 23, og... Jeg må ha ett og ett spørsmål. Jeg klarer ikke å gjøre det. Jeg kom fra Oslo, og jeg er med for å vinne Odins leker. Kasper! Oi! Kasper! Kasper er 21 år gammel. Ble med på Odins leker fordi jeg akkurat ble invitert. Hva er egentlig reserve? Nå er det på tide å vise dem hva jeg er god for. Det er så mye, Mikael! Come on! Mitt navn er Jakob Gudmund Karlsen, 21 år, fra Nittedal. Og jeg har egentlig meldt meg på Odins leker for å vise de andre gutta hvem som er sjef. Og egentlig spesielt Odin. Vise Odin hvordan man gjør ting og vise litt kontroll da. Litt alfa. Mine styrker er at jeg har gått gjennom alle jævla mulige sommerleker som er mulig å leke. Jeg er så jævlig klar for å slå Odin. Come on! Nei! Hæ? Hva? Odin!
Ja! Skal jeg si navnet mitt? Mm. Det heter Odins leker, alle vet hva jeg heter. Er det kødler? Ja, greit da. Jeg heter Odin. Jeg kaller det. Jeg er 27 år og jeg er fra Oslo. Jeg er med på dette programmet her, fordi det er mitt program. Jeg er både host og deltaker, og det er ganske nice, for da kan du velge lekene. Og jeg har 100% tro på at jeg kommer til å vinne alle lekene i år. Er det kødd? Men det er jo Dream Team, bro. Det er jo rigged. Det var veldig god vrake, da. Nå må vi skynde oss litt. Ja. Jeg heter Peder Fundrusovang, jeg er 21 år, og jeg kommer fra Tromsø. I fjor så vant jo jeg Odins leker, som dere ikke vet, og jeg er bare jævlig klar for å gjøre det igjen. Jeg er klar for å være tilbake, og det blir gutta, altså. Altså, jeg har veldig konkurranseinstinkt, da. Så hvis man må pule på hytta, så... Nei, jeg kan ikke si det. Niklas! Let's go! Okay, come on! Min navn er Niklas, jeg er 21 år gammel og er fra Ottostad. Jeg er med på Odins leker for å vise at jeg kan gjøre bedre enn det jeg gjorde i fjor. I fjor tappte jeg, i år går jeg for seier. Min største svakhet er kanskje at jeg er litt god på å tape av og til. Og i tillegg er jeg en dårlig taper da. Så det er litt dårlig kombo egentlig. Mine styrker er vel egentlig at jeg er veldig god til å se styrker. Nice! Da får jeg Theo. Da får du Theo! Nei, jeg elsker Theo. Det må være et spørsmål igjen da. Hele, jeg er fra... Nei. Hele, jeg heter Fredrik Bjørnvik også. Kommer fra Fredrikstad og er 23 år gammel. Hvorfor jeg er med her, det kan du si. Noen må jo reffe plankeby. Vise litt gode saker da, som kan bli uttatt på. Jeg har ikke så mange styrker, men svakheter, det har vi mange av. Vi har blant annet en der oppe, og det er for å bare skrive helsike sola. Men da er leken åpnet. Vi har fire fantastiske teams her. Venter fortsatt på Theo. Hvor faen er Theo? Min navn er Theodore. Sorry. Kan jeg ta det på engelsk? Det er litt enklere for meg nå. Nei. Theodor Roald Gadderud. 22 år gammel. Jeg bor i Bærum, nede i Røvik, riktig sin motorveien. Men nå bor jeg også i USA da. In the States. Rapper Berkeley. Jeg har blitt med på dette her for å dominere nok et år. Altså i USA, som jeg bor, så dyrker du jo egentlig bare number ones. Så pain is temporary, pride is forever. Who say, can you see by the dawn's early light? What? Lukter litt. Kan du prompe nå, Niklas? Hater det her. Jeg har masse fuckings flue i ørene. Det som er litt gøy er at vi har bare tre t-skjorter. Jeg skal hente t-skjortene. De skal deles ut. Vi får jo lagtrøyer her. Men vi har kun tre stykk, så et lag som blir Team Barris, og det er dere. Yes! Faen. Men da tenker jeg egentlig at jeg bare tar over nå, og så snakkes vi i morgen. Hva gjør du da? Peace out. I neste episode av Odins leker. Og temaet... Det var én ting, jeg siterer deg, én ting! Ikke spark så jævlig hardt! Åh, jævlig deilig! Vet du hvor mange gutter?